Har du ikke abonnert? Da må du kanskje straffes. Au! 50 Shades Freed. Den siste filmen i serien, uten at jeg skal gå i dybden akkurat nå, vil jeg si at jeg synes den første filmen var ikke så dårlig. Det var litt sånn hype om at den var så dårlig. Den andre filmen derimot, den var ganske crap. Men jeg synes nå at det er litt bedre igjen. Jeg begynner med det positive, sånn som jeg pleier. Det ser lekkert ut. Det gjør det virkelig. Det kan ingen si noe på. Delikat og tiltalende. Og det der pornorommet til Mr. Grey er veldig luksuriøst, og det blir ikke ekkelt og sleazy. Teknisk sett er den absolutt helt ok. Eller bra, egentlig. Jeg synes allerede med det at vi unngår bunnscore. For jeg da synes at bunnscore, det skal kun gis til filmer der alt er dårlig, liksom. Jeg tror det her er noe av grunnen til at de filmer her er så populære. Det at det ser så snasent ut. Det ser ut som det er en bra film, men så skorter det på veldig mye annet. Og det er ikke alle som bryr seg like mye om det. Og så klart, fantasien om å møte en mystisk, kjekk, megarik fyr er veldig langt unna for veldig mange. De får et lite utløp, og de kan drømme seg bort når de ser den her. Jeg liker utseendet til Anastasia og Christian, eller Dakota Johnson og Jamie Dornan, som de egentlig heter. Jeg synes Dakota Johnson er charmerende. Jamie Dornan er jeg litt sånn delt på. Noen ganger synes jeg at han har en charm, men han har noen litt sånn teite ansiktsuttrykk, og det er akkurat som at karakteren er lagd for å være minst mulig interessant og charmerende. Og de der bedroom eyesa hele tiden, det blir sånn her, Dakota Johnson har jo æren av å være toppløs / naken-ish. Mye mer i den her enn de to forrige, tror jeg. Og Mr. Grey får faktisk av seg buksa et par ganger. Woo! Han er jo kjent for å alltid ha på seg bukse. I alle sexscenene, unntatt kanskje én i de forrige filmene, så har han bukse på seg, som er sånn, er det liksom en greie? Han er i hvert fall litt mer naken her da, og du ser han har åpenbart trent ganske mye, for han begynner å bli ganske sånn, Men det er nok kanskje litt mer eye candy for gutta, eller de som liker jenter best. Det er ikke så mye eye candy for jentene, selv om han er i bar overkropp ganske mye faktisk da. Jeg synes også at sexscenene er litt mindre flaue og kalde enn de har vært i de forrige filmene. Selv om det føles litt som om de er der bare fordi de må. Det var sånn første sexscene i filmen, så var det sånn her, «Oi, ja, søren, det var sant. Det er jo greia her, ja.» Det er litt feil da, når det blir sånn med en sånn veldig sexy film, og så er liksom det sexy er litt sånn her, herregud, bli ferdig, ja. Og til tross for alle problemene som jeg kommer til nå straks, så synes jeg at det er drypp av troverdig menneskelig oppførsel her. Men det er bare drypp. Så, da var den positive delen ferdig. Sorry til alle fans, nå kommer det litt kritikk. For jeg synes ikke at dette er en bra film, det synes jeg ikke man kan si uansett. Man kan like filmen, men den mangler veldig, veldig, veldig mye utover det visuelle. Hovedproblemet er fortsatt, som det også har vært i de forrige filmene, at det er skrevet totalt uten forståelse for hvordan du skaper dramatikk, eller spenning, eller interessante karakterer, eller interessant handling, uten forståelse for hvordan du skriver litteratur i det hele tatt egentlig. Jeg er ingen snobb, det vil jeg bare ha sagt, men akkurat her så kan ikke jeg se mellom fingrene lenger en gang, for det er liksom ingenting som stemmer, så å si. Det skjer veldig lite. Det som stort sett skjer er at den ene blir sur på den andre for en superidiotisk ting, og så er de uvenner i 20 sekunder, og så blir de venner igjen. Du rekker aldri å bli noe spent på hvordan noe skal gå. Noe blir introdusert, og så blir det løst, og så ferdig. Neste ting, noe blir introdusert, og så løst, og så har de sex, kanskje. Det er spredd litt sånn inn her og der. Og så er det veldig klisjé-heavy, sånn at nesten alt som skjer er en klisjé. Jeg har ikke så mye mot klisjéer nødvendigvis, men alt kan ikke være klisjéer. Alt har du sett før, mange ganger, bare at det er gjort mye dårligere her enn i alle andre filmer. Det er det som er problemet. Christian Grey er fortsatt veldig kontrollerende, sånn irriterende kontrollerende og tradisjonell, som krasjer helt med andre deler av hvordan han er. Han er veldig sånn eieaktig, sånn, you're mine. Nei, det er ingen som er noensinne. Alle er bare sine egne. Det gjelder også dyr. Anastasia har forandret seg litt faktisk. Et par ganger skal hun liksom være litt sånn badass. Passer liksom ikke helt inn. Hvis man husker på hvordan hun var i den første i hvert fall. Ja, og så har de gjort et forsøk på et spenningsmoment som er uten tvil det mest underholdende i hele filmen. Det er ikke gjort bra det heller, men det er i hvert fall gjort et forsøk da. Og som sagt, det er klippet og satt sammen veldig bra, så det er sånn her, ja, det er jo for så vidt underholdende. Og det er det jeg er ute etter, vet du. Nok om den filmen her nå.
Nå har jeg pratet masse. Den er dårlig, altså. Men jeg synes ikke den er bare dårlig, så jeg er faktisk litt i tvil om score. Jeg synes det var en forbedring fra forrige filmen. Det skulle godt gjøres å ikke forbedre. Ikke stor forbedring, men litt. Filmen er litt kortere enn de andre. Veldig velkomment. Jeg tror vi går for en 3 av 10 til 50 Shades Freed. Kommenter, abonner, like eller dislike. Ellers vet du hva som skjer. I'm gonna show you the worst.